Ja vel, det er tydelig at dere er på utkikk etter en som skal spille på venstre sida. Ja, vi har jo folk som spiller på venstre sida i dag, og som er bra, både Rolf og Børudsen, og de skal være med videre, men vi har vel ikke så mange som puster de i nakken, så det er vel litt det vi prøver å finne noen som kan utfordre de når de ikke er tilgjengelig. Hva kan du si om Henrik Ropstad? Nei, jeg har vel et inntrykk av at han er bedre offensivt enn defensivt, kanskje. At han har skåret 9 mål fra venstrebackposisjon er imponerende. Jeg har sett han drible og skåre fra venstrebackposisjon, så han har mye positivt ved seg. Mye bra. Og så hadde han sin første trening her i dag. Hva kan du si om den treningen? Nei, nå var han og vi var mange på trening i dag, og reservene og prøvespillerne fikk spille litt ekstra til slutt. Og han markerer seg jo med en gang offensivt, synes jeg. Skårer et fint mål, og så han viser jo helt klart at han har noe positivt ved seg. Og så må vi se litt mer av han før vi kan felle noen endelig dom. Det er vel din første av 3 treninger. Hvordan var det? Det var gøy. Det var annerledes. Jeg merker jo stort forskjellen fra vi begynte å starte. Og du er jo veldig offensiv back. Hvordan føler du at du kan være det her? Hvordan? Ja, må jo ta det videre. Det er jo noe av styrkene mine, er jo at ballferdighetene og sånn. Så må jeg prøve å bruke det her også, for alt jeg vet. Og så leser jeg på FVN i sommer, at eller i høst, at det sikkert ble opprykk. Så skulle du på et høyere nivå? Ja. Står du for det? Ja, jeg prøver å prøve på det. Jeg gjør det. Får vi se hva som skjer. Jeg har jo egentlig bare sagt at jeg har lyst til å prøve meg. Og ta de sjansene jeg får. Så hvis det blir tommelen ned her, da, hva gjør du da? Nei, det blir spennende å se. Da får jeg eventuelt prøve med noen andre steder. Eller hvis ikke, så blir jeg vimblatt. Det er jo ikke noe skam det.